Flekkerøya en øy kjent for både Gud, Jesus og fyrverkeri. Denne øya her har også noen problemer og fordeler når det kommer til trafikk. Det skal vi snakke om i denne informative videoen. Så da tar vi på hjelmen vår, har refleksen på. Og så sykler vi rett og slett av gårde, og så kan vi vise deg litt av stedene. Er det også mange gode ting, som blant annet her. Her kan du se, det er bare belyst og lang strekning med godt, hardt fortau. Det er ikke alle steder det er like bra. Og det er derfor jeg nå skal vise deg på slike steder. Så må kanskje ikke komme her med det første. Likhet med befolkningen Hiroshima og Nagasaki 1945. Det er akkurat det som er problemet her på Flekkerøya og mange steder. Folk kommer det, biler kommer det, og du ser det ikke. Det er også ett til problem her. Det er... For dette! Det er jo faen ikke fart her! Ingenting! Hvor blir påkjørt! Og her er et annet problem, hvis det er mange ser på Flekkerøya. At det er bekmørkt for hva er mørkt å se, om noen kommer foran eller bak for å ta deg. Visste du for eksempel at Statens vegvesen har sagt at rundt 30% av bilulykker skjer i tussmørket? Det er en god grunn til å ha refleks og tenke over hvor det er i mørket. Fighten. Vi har vært ute over Flekkerøya og opplevd at det er mange farlige situasjoner, mange farlige steder, og også mye bra... NANI?! Hva er det du gjør i studio? Nei! Hva er det du gjør her? I'm dead. Ja, faen, vent, hvorfor skal jeg... Jeg møter politiet ditt! Stå da! Ut av studio! Ja, han... tar jeg meg av etterpå. Flekkerøya er et ganske farlig sted. Man har et farlig område, og så mye bra. Men noe jeg utsikker har sett over hele landet, er at selv om folk flest dominerer trafikken, så er det større prosent myke trafikanter som er det vi fokuserer på. Og da sier vi at det er en negativ utvikling i trafikken. Statens vegvesen har fikset så mye på det siste året på Flekkerøya, men det er fortsatt ikke bra nok. Men det som er viktig er at vi spør befolkningen. Så nå skal vi vise deg noen intervju hvor vi spurte folk om hva de syns om øya og dens trafikk for myke trafikanter. Hvordan opplever du som gående eller syklende Flekkerøya? Fint. Hva er det du tenker kan bli bedre og spesifikt på skoleveien? Togstasjon. Togstasjon? Hvor skulle vi hatt disse togstasjonene? På andre siden av øya. Så alle togstasjonene er på andre nei, siden av øya? Nei. Åshavn. Så vi har en togstasjon på Åshavn? Og så en togstasjon i... I Vegårshei. I Vegårshei, og så går tog mellom der hele tiden. Ja, men det er ikke en dårlig idé. Det burde du tenke på. Erna Solberg hører etter. Ja, er det noe mer du tenker kan bli leder på, ja? Nei. Ja, da har vi det. Da må Erna Solberg høre etter, så skal vi ha to togstasjoner på øya. Tusen takk. Så da, nå har vi et intervju her med Samuel. Speilskilt. Ok. Hvordan opplever du som gående eller syklende Flekkerøya? Veldig dårlig, helt ferdig. Hva er det som kan bli bedre for Flekkerøya? Alt for folk speilskilt. Ok. Hvordan synes du Flekkerøya er i forhold til resten av Kristiansand? Kristiansand har faktisk sett noe speilskilt, men i Flekkerøya er det ikke speilskilt. Men du vet jo at det er refleks som reduserer flest dødsfall. Nei, speilskilt er mye viktig, fordi at hvis ikke kan du ikke se hvilken bil som kommer fra en vinkel. Men hvis... du har speilskilt, og ikke refleks, så ser ikke bilen deg. Så er ikke refleks. Så den går lys på bilen. Du vil ikke klare å se en mørk person innenfor 70 meter uten refleks. Easy. Så står lys på bilen. Så hvordan opplever du som gående eller syklende Flekkerøya? Gående eller syklende? Det er jo ganske bra. Mm-hmm. Men hva kan bli bedre? Det er noen kryss
som kan være litt vanskelig, og særlig når det er mørkt. Men så lenge den har på seg refleks, så går det ganske greit. Men jeg vil si det kommer litt an på hvilken del av øya du bor på. Hvis du bor på the dark side, altså ikke den siden her, så er det skummelt å være fotgjenger og syklist. Hvordan synes du Flekkerøy er i forhold til resten av Kristiansand? Det har jeg ikke så mye erfaring med, men det er klart i forhold til sentrum, så er det rolig og greit her. Ja. Tusen takk. Så hvordan synes dere som gående eller syklende Flekkerøy er? Ja, det er jo for så vidt greit nok, tenker jeg. Det er noen sykkelstier som jeg kan gå på, og så er det noen plasser som ikke er sykkelstier. Det er litt skummelt. Så hva er det du tenker kan bli bedre? Ja, de må bygge ut sykkelstier, må de bygge ut, og fortøvene, sånn at ikke man kan bli påkjørt, ikke sant, Valmar? Ja. Ja, for det er drevet mange biler, og det er veldig mange store biler, for de holder på å bygge hus og sånt nå. Så kjører de med noen store biler, de kjører ganske fort. Med stein i bak, ikke sant? Ja. Så det synes jeg er litt skummelt. Hva du synes er bedre eller verre på Flekkerøy i forhold til resten av Kristiansand? I resten av Kristiansand så er det jo, jo sykkelstier overalt. Ja. Så der er det egentlig ingen problem, synes jeg. Mens derimot her, så kan du gjøre de plassen som ikke er sykkelstier, er det et problem, synes jeg. Tusen takk. Mm-hmm. Etter intervjuene har vi konkludert med at folk har forskjellige meninger om hvordan Flekkerøy er trafikalt for myke trafikanter. Men vi er alle enige, og Flekkerøy kan selvfølgelig bli bedre. For dette trenger vi noen til å gjøre Flekkerøys gater trygge. For dette trenger vi en superhelt. For dette trenger vi... Speilskytt sammen! Hva? Hva gjør du her? Vi må ha speilskytt sammen. Hva gjør du her? Vi må ha speilskytt... Hva gjør du her? Vi må... Speilskytt...